Ok, hallo alle sammen, hjertelig velkommen til Vigdal, mitt navn er Fredrik, og i dag så har jeg en ganske spennende video til dere. Det er en video hvor det ikke går helt det veien som ønsker seg å gå, for å si det sånn. Det blir en liten bridge på slutten, ja. Så før jeg startet gameplay så har jeg en stor gladmelding til absolutt alle sammen. Jeg har blitt utrolig glad hvis dere har kunnet ha support av creator. Jeg er nå godtatt til det. Så hvis dere bare tar og skriver inn N0RTHWINDO, dette er da brukernavnet mitt, North Window i Fortnite, og trykker på accept, så blir jeg utrolig glad hvis dere supporter meg. Ok, så mitt mål for denne videoen her, det er å få til en morsom video, og det er å få til en spennende video. Begge to er ett, og for å klare det så må du ha et fint grunnlag, og det grunnlaget består da rett og slett på hva du får av gear. Derfor så, ja, altså, bussen den dro et lite stykke unna Cortado, som jeg liker å kalle plassen her. Noen kaller det Mexico, jeg vet alle hva Kaim kaller Mexico, men jeg kaller det Cortado. Rett og slett for at det er det første som slår meg egentlig når jeg ser byen. Enkelt og greit egentlig. Så for andre da her er jeg på min spennende rute på å finne godt med gear, og johoho, allerede så har jeg 3 big shields. Jeg får en RPG i kista. Altså, fy flate, det her lover bare gull og grønne soras. Får vi en shotgun, så er jeg egentlig ganske happy. Da kan jeg egentlig bare ta oss og baile, for da er det ikke så veldig mye vits for meg å være her. Kom igjen, gi meg en heavy, da. Åh, det var så sykt når jeg sitter i fond med heavy her nå. Åh, ja da. Der har vi pumpa. Kjempe. Da, noe vi skal gjøre. Vi er stacked for days, ass. Det er ikke en måte på det her. Oi! Nei, kødde med meg. Og Solama. Fy flate, vi topper prikken over igjen. Kremen da, kremen. Dette er herlig, ass. Fy flate. Tenkte du... Ok, det er seriøst et av de sykeste sponsene jeg noen gang har hatt på Cortado. Fy flate. Og en slurp. Så hvis du kikker litt vekk da, på at vi liksom har fått det beste gear noen gang egentlig kunne ha startet med, så har vi også ekstremt mye materiale allerede nå. Vi er oppe i 800. Det er på stor hjelp at vi fant liksom 200 mats fra lamaen. Skal vi se litt av nyskrivet om sonen kommer? Det gjør vi, vet du. Og vi skal faktisk, vi skal et stykke, vi. Og da er jeg egentlig veldig avhengig av at det er en rift her. Nå tok jeg egentlig en veldig stor risk da. Så her er det skjedd sonen nå. Vær snill, sette rift. Vær snill da. Vær snill da. Vær snill, sette rift. Sette rift her. Ja, selvfølgelig ser rift her. Selvfølgelig, da har jeg faktisk tid til å ta den her også. Kjappi, ja. Det var ikke noe mer spennende. Nå må jeg faktisk ta den riften her, for nå kommer sonen ikke her. Come on, boy. Come on, let's go. Whee! Dammen! Tenkte jeg går teit av å sette trynet på den her da. Å, fy flate. Dette går teit av å sette trynet. Sånn, og så til enda en rift. Vi er The Rift Gang. The Rift Crew. Og så er det bare å seile rett inn i zonen. Skal vi se, jeg skal ta og sette markeren i midten her nå. Den er hatt med Tilted Towers. Uff, litt spennende det der, ass. Litt spennende. Oi, shit. God damn, ser jeg bare. God damn. Hvem er her? Alright. Sorry, kompis. Hvor er det nesten da? Der har vi en. Hvor er det? What? Åja, ok, han er der, ja. Men jeg fikk ikke med seg at han der det var, vet du. Han fikk ikke med seg at han det var. Jeg har helt syk med mats, da. Det er det som er så jævlig kult. Det er som jeg digger. Han går for det, vet du. Han går for det. Han går for den. Prøver å ta sniperskytt, eller? Han gjør det, vet du. Jeg synes jeg skal ikke dra her. Det er bare for å gyre deg litt, trenger jeg. Åh, god damn! Kom igjen, da! Skal han virkelig få lov til det, eller? Ok, det er en ting som sier til meg bare til at nå har jeg lyst til å bare teste den her. Ok. Han har fått en kod da, han også, ja. Kom igjen da, prøv det.
Sorry. Jeg gjør det bare safest som overhovedet mulig, egentlig. Orker ikke stå og utfordre det der. Brukte en god del mats på den, egentlig. Men det går helt fint. Spill defensivt. Mistet ikke så veldig mye liv, egentlig. Altså, det som er greia da, det er på en måte at jeg orker ikke å spille på andre sine promisser, spesielt der. For det er så taktikken hans nå, det var på en måte at han så at jeg har overtaket. Enkelt og greit. Jeg skjønner helt, jeg er fullt forståelig på hvordan han har spilt. Det, jeg har akkurat kommet til å spille det samme, jeg har kommet til å prøve å rushe litt mer. Men han spilte jo ekstremt defensivt, og da er ikke noe vits for meg å rushe. Har han for eksempel hatt en double barrel shotgun liksom, så kunne han bare ventet på meg og kunne han prøvd å få dere one-shotet på meg. Nå har jeg liksom, nå har jeg hatt det 100-100, så det har på en måte vært litt vanskelig, for å være ærlig. Men altså, jeg kommer til å miste et god del liv hvis han har klart å få det jævlig å skudde på meg, egentlig. Åja, hva skal jeg må på damfelt først. Sånn. Skal jeg se, skal ikke jeg få lov til å gjøre sånn her da? Skal jeg få lov til å gå her, her, der, sånn. Og så går jeg over den. Og så går jeg over den. Uff. Nei, Fredrik, det dårlig. Kom igjen da. Hallo! Vet du, jeg skjønner ikke mer av noen ganger, så vil ikke dere bygge engasje, ass. Se der! Sånn! Der, ja. Søren, ass. Nå skjønner vi at vi har fått satt med Tilted Tower også, og det er ikke en spesiell plass som jeg liker ganske godt, for her legger det veldig masse, siden PC-en min er ekstremt over. Det er sikkert veldig mange som har merket at jeg har en god del FPS-drops i videoene mine. Og det er rett og slett for at jeg får helt sjukt mye FPS-drops når jeg bygger fights, når det skjer noe intensivt. For det der ikke var... Nei, jeg orker å springe heller. Jeg orker ikke å spørre. GG, bro. GG. Se hva som skjer her nå, så er det 50-60 FPS her. Jeg klarer ikke. Nå legger jeg noe helt sykt. Derfor så er det veldig vanskelig egentlig å spille, for når det skjer veldig mange store byggefighter, hvor det skjer veldig mye moment, så ser du at FPS min går nedover. Skjer jeg hit over da, den byggefight, så går den til 40 FPS. Å fy flate! PC-en min er ganske dårlig med oss. Den er veldig, veldig dårlig. Den er... Skulle jeg gjerne vært på sykehuset en vinter. Åh, traffet seg et kudde også. Han bygger seg legit en base inni der. Nei, ikke gå mot tiltet, ikke gå mot tiltet. Det legger så mye. Ikke gå mot legg tiltet. Takk. Takk. Thank you, boy. Ok, så det er 7 sprayene. Skal vi se, vi har en der. Han frister det egentlig trenger å ta. Vi har noen folk som må fighte borti der. Men jeg skal ha han en god del allerede. Som jeg kan streppe med. Det som han kommer til å gjøre nå, han kommer garantert til å egentlig bare ikke stikke av. Vent, jeg har en idé, jeg har en idé, jeg har en idé. Åh, det ser jeg, det gjør så vondt i kjela mi. Åh, fy flate. Jeg merker litt sånn småsjukt, ass. Det er litt småsjukt. Sorry, Pekka. Sorry, Pekka boy. Men jeg traff den jo bare, altså ingen av ballongene. Jeg traff den, jeg traff den bare han, så jeg skadet den jo veldig masse der. Eller, skadet den jo ikke veldig masse da, det vet jeg. Det er som toppen. Fire spiller igjen. Ok, det handler jo om liksom å lukke løs ego-folka da. Det er en der. To med meg. Tre med han der. Siste spiller han da. Det er siste spilleren.
Jeg må engage. Kødde jo ikke det eneste skudd i gang heller. Æsj, ass. Jeg orker å spille på handisk og kompromissa. Jeg gidder ikke. Jeg traff en mye bedre enn der, og han der har skjold, ser jeg. Hva som er greia med trap? Oi! Der, sandwich, sandwich. Ja, og så har vi liksom en som kan bygge fights også, her. Hva som skjer med traps i dag, på trappene mine? Kjær, jeg skjønner ikke hva som skjer engang heller, på som en er så dårlig. Ja, lulla! Nei, jeg skal ha traps! Jeg blir så lei av å spille her, altså. Jeg blir så lei.